Dere, da skal vi være i gang. Nå håper jeg dere hører meg og ser meg, og der er flere på vei inn innimellom her nå, så det får bare være. Vi begynner når vi lovte at vi skulle begynne klokka ett, og så setter vi i gang. Og så er det velkommen dere som kom tidlig, og dere som kommer inn etter hvert skal vel få oss å bli velkommen til det. Mitt navn er Tom Andreas Christensen, og velkommen til webinar igjen fra UKM Norge. Vi har noen sånne tips og regler som vi alltid bruker her, som vi vil gjerne at jeg følger. Det ene er at jeg må holde deg selv mutet, med mindre jeg skal si noe. Husk å ha på video, sånn at vi ser hvem der er, og med det også endre navn, sånn at vi kan se hvem sitt hode som tilhører hvilket navn, og gjerne også med kommunen bak. Da får vi en mulighet til å forstå litt nettverket og hvem som er rundt omkring, og hva nye fjes eller gamle fjes er koblet opp mot. Og så gjør vi også opptak. Det pleier vi å gjøre, og så legger vi det ut på arrangørsystemet etterpå. Så da vet jeg det. For oss nå så var det virkelig liksom å dra opp gamle kunster av skuffen, når vi skal i gang med webinar igjen, for dette er lenge siden. Men nå var det virkelig på tida å komme i gang med webinar også. Sist vi inviterte til webinar fra UKM Norge var rett før sommeren. Og siden da så har det skjedd utrolig mye greier. Vi har hatt den første nasjonale UKM-festivalen etter pandemi. Det føltes utrolig godt. Vi har hatt masse sommerferieaktiviteter rundt i landet. Vi var massivt til stede på Arendalsuka, sammen med Kulturtanken, Ungdom og Fritid, Hyperion, Kandu, Kulturskolerådet og flere. Der vi løftet fokus på barne- og ungdomskultur sammen, og vi fra UKM jobber spesielt inn mot dette med datakultur blant barn og unge. Så har vi hatt UKM-konferansen i Sarpsborg i månedsskiftet september-oktober, der vi hadde barn og unges psykiske helse som, når ung kultur møtes som tema. Vi hadde også i den forbindelse Nordcup-finalen, som er endelig den første ordentlige finalen vi har fått gjennomført i Nordcup, på grunn av selvfølgelig pandemi. Og det var godt å få gjennomført det sånn som vi alltid har sett for oss at det skulle være, og vi ser jo også at vi er blitt omtalt i flere hold som NM, blant både deltakere og i miljøene rundt e-sport Norge. Og titlen Norges mester i Smash ble etablert i miljøet på Nordcup. Vi har hatt flere lokalkontaktmøter rundt omkring i fylkene også. Jeg har vært på besøk hos noen av de, og det er flere andre i UKM Norge som har vært og besøkt dere rundt omkring på disse lokalkontaktmøtene. Og det er utrolig gøy å merke at det er energi, det er folk som snakker om at det er mange ungdommer som melder seg på allerede, eller er interessert i å få melde seg på, vil vite hva som skjer og så videre. Så dette gir mye energi da, å se og høre at folk er virkelig i gang igjen etter pandemi. Og jeg håper jo snart etter hvert at vi kan begynne å snakke om noe annet enn etter pandemi, at nå er vi litt mer på vei inn i et normalt år da. Vi har også vært til stede og truffet folk på Kulturtankens årskonferanse og på Ungdom og Fritid sin landskonferanse nå for ikke veldig mange dagene siden. Og så har jeg sikkert glemt mye her også, for det skjer utrolig mye. Det er kjempegøy, og kan godt hende at dere har vært med på ting som har vært viktige for UKM sånn i helhet også, uten at UKM Norge nødvendigvis har vært til stede, og det er kjempebra. Så merker jeg jo også nå, når vi er rundt og snakker med folk, leser i avisen og opplever liksom hverdagen vi står i nå, at vi er midt inne i det mange kaller for dyrtid og en vanskelig tid fremover, med tanke på økonomi i kommunene, økonomi i familie og hjem og på privat. Og hele dette puslespillet som vi skal komme i gang med etter en pandemi også for å finne hverdagen virker vanskelig og ganske nytt og vrient å komme i gang med. Og det som gir meg liksom håp da er jo at når vi da ser hvordan UKM sin funksjon og ordene rundt omkring i kommunene er så tilpassningsdyktig at vi til tross for dette kan klare å skape mye bra og mye viktig aktivitet for ungdommene, så gir det meg et godt håp på det. Jeg blir veldig stolt da, av å kunne si at vi jobber i en sånn organisasjon som har en sånn mulighet som vi har. Det er ganske unikt. Og det mulighetsrommet dere har lokalt til å tilpasse hva UKM skal være til nettopp den situasjonen som ungdommene i deres nærmiljø befinner seg i, den må dere bruke for alt det er verdt. For det er nå kanskje det er mer enn annen gang viktigere å skape noe som føles trygt og godt for de ungdommene som er der, og at vi er til stede tross at det er dyr tid, folk sliter med økonomien, både privat og offentlig. Så jeg heier på deg, og håper virkelig at jeg tar det ansvaret sånn sett også da på alvor.
Vi i UKM Norge går inn I et nytt år nå, der vi tar med oss fortsatt noe av det mindre forbruk vi har hatt etter pandemi, der vi har hatt litt mer økonomisk rom på grunn av at vi ikke har brukt midler på festival I et par år. Dette gjør at vi går inn med en ganske godt satt stimuleringsmiddelordning også til neste år. Vi har jo hatt løpende søknadsordning sånn som det nå, der vi svarer umiddelbart på, eller ikke umiddelbart, men raskt da, på søknader som dere har hatt inne, og vi fortsetter med det. Og det fortsatt regelen om at vi dekker 50% av utgiftene på prosjektet, men vi har satt av 2,5 millioner I potten for 2023, pluss at det ikke alt brukt opp for 2022. Så her det penger å hente hvis dere setter dere ned og søker. Så ta med dere ungdommer, prøv å skape opp noe nytt og bra som dere kan søke om penger på, og send oss søknader nå fremover I det året som kommer, og allerede nå før årsskiftet for prosjektet dere har fremover. Før vi går ordentlig I gang med det som innholdet, så vil jeg bare gi en kort opplysning om situasjonen vår I UKM Norge nå. Det mange som har fått med seg at vår daglig leder, Torstein Siegel, sykemeldt. Han sykemeldt først og fremst til midten av januar. Han har vært hjerteoperert og har dette forholdet veldig bra til de som har lurt på det. Men det grunnen til at Torstein for eksempel ikke med oss I dag som co-host, sånn som han har pleid å være, og vi I administrasjonen jobber nå med et litt ganske betydelig mindre ansatt på vakt og på jobb. Sånn at det bedre også av den grunn ha litt tålmodighet overfor oss hvis det ting dere trenger svar på eller vil komme I kontakt med oss på, så vi litt short på bemanning nå. Men vi klarer oss bra, så ingen grunn til å stoppe opp av den grunn, men bare da vet jeg hva som skjer. Da skal vi I gang med et lite forklaring og kursstrim her nå på et helt nytt påmeldingssystem som ble lansert for noen uker siden. De av dere som var med, de av dere som har vært inne på påmeldingssystemet nå I de siste ukene har kanskje sett det. De som ikke har vært der inne enda får se det nå. Men jeg skal gi ordet til deg, kursstrim. Vær så god. Takk. Ja, da skal jeg dele skjermen og prøve å vise det nye påmeldingssystemet som lansert for noen dager siden. Ja. Dette påmeldingssystemet. Det, på en måte det ser sånn ut I dag. Og for å komme man hit så kan man komme på sånn hovedsiden, UKM, og så velge å logge inn som en deltaker. Når man logger her, så kommer man til hovedsiden, som nå ser forskjellig ut. Og her menyen på høyresiden. Man kan redigere profilen, bytte passord, kontakte support, endre fotoreservasjonen, og så koble til Facebook. I tillegg kan man bruke Facebook for å registrere en sånn ny deltaker. Ja, for å starte med påmeldingen må man velge et fylke. Så vi som jobber med systemet har et testfylke. Dere kan ikke se det. Men hvis sånn en bruker, en deltaker kommer her, så kan brukeren skrive testfylke, og så velge kommunen. Så for I dag finnes forskjellige typer. Så her på en måte viser jeg de fire typene som brukes I dag. Og det første kunstgalleri. Det noe nytt som vi har på en måte lansert for kanskje 6 måneder siden, cirka. Og hvis man velger å melde på som I et kunstgalleri, så det ser sånn ut. Man kan velge et navn på gruppe hvis det er en gruppe, eller hvis det en person. Så her skal jeg skrive mitt navn, og så skal jeg prøve å fullføre det. Men jeg får ikke lov. Fordi jeg har ikke oppgitt beskrivelse og rolle. Så hvis jeg skriver rollen min som tegner og en beskrivelse. Så skal jeg prøve igjen, men jeg har en sånn melding her at
jeg må legge til minst et kunstverk. Så for å gjøre det, kan jeg trykke her, skrive navn. For eksempel. Ja. Og så nå kan jeg laste opp kunstverket. Så jeg kommer her, men før jeg kommer her, så får jeg en tydelig melding at det ingen. Hvis jeg åpner det, så kommer meldingen at man må laste opp et kunstverk. Ja, hvis jeg gjør det. Sånn. Og så velger jeg The Alchemist. Her kan jeg skrive en beskrivelse, for eksempel. Sånn. Og så da laster jeg opp det. Når jeg går tilbake, så kommer meldingen at kunstverket registrert, men det ikke godkjent. Så det hva en deltaker ser. Men for en sånn lokal kontakt, da kan man gå her. I kunstgalleriet, ja, før jeg gjør det, må jeg fullføre. Ja. Så. Nå kommer kunstverket. Men her fortsatt bare registrert, men ikke godkjent. Så når man godkjenner det, så for brukeren kommer meldingen at kunstverket godkjent, og dette skal vises i kunstgalleriet når visningen starter. Ja, det den første typen. Også den andre typen en workshop, det bare å si at jeg skal melde på og svare til spørsmål hvis det finnes, og så man ferdig, så man blir meldt på. Men det stedet hvor vi har hatt problemer og mange har sett, mange har sendt tilbake meldinger at det veldig vanskelig å melde på, det har vært på festivaler hvor det finnes flere typer. Så her kommer typer. Veldig snart skal det komme også en knapp hvor man kan trykke og få en beskrivelse hva typen betyr. Fordi det også noen ungdommer som ikke forstår hva typen er. Så hvis jeg velger dans, og så prøver jeg å fullføre det. Det går ikke an. Men hvis jeg forlater siden og så kommer helt tilbake, da får jeg en tilbakemelding at du har ikke fullført på meldingen. Og det er veldig forståelig at brukeren har ikke fullført denne på meldingen, og dette må gjøres. Så hvis jeg ikke forstår hva de tingene betyr, og jeg bare prøver å fortsette videre, det kan jeg ikke. Og så jeg kan bare skrive beskrivelse her. Altså sjanger. Ja, da prøver jeg igjen, men jeg har ikke lagt til en dans eller koreografi. Så da kan jeg gjøre det her. Fortsatt, hvis jeg gjør noe feil her, det går ikke an å legge til. Og dette håper vi at skal hjelpe oss med å være lettere å melde på. Hvis jeg kommer tilbake igjen, så kan jeg bare trykke fortsett der du slapp, så kommer jeg på det stedet hvor jeg har på en måte jobbet siste gang. Hvis jeg prøver å melde på samme kategori igjen, så den dans. Hvis jeg prøver å melde på igjen på samme kategori, på samme kommune,
så ska jag få en ny sån melding att jag har startat på meldingen och hvis jag vill fortsätta. För det är många som startar på melding och startar det på nytt och då blir det väldigt många som på en måte melder på såna väldigt många på meldinger från samma sån person. Så detta ska fixas här, hoppas jag. Ja. Och så vi har en annan typ som vi har också lanserat för cirka kanske 9 månader sedan. Och det är det som heter väntelista. De som vill ha ett begränsat antal deltagare kan på en måte definiera det här. Kan definiera workshop som väntelista. Ja, hvis man säger att det är begränsat till 3 deltagare, så nu är det 3 som är meldt på och 0 som är i väntelisten. Så hvis jag prövar att melda på, då ska jag få en melding för att bli satt i väntelista. Och så här får jag meldingen att jag är i väntelista. Okej, hur lång tid jag har, Tom Andreas? Du närmar sig lite sån färdig, men du kan ta några sista uppsummeringar hvis du har det, Gustav. Ja, okej. Och så brukare som har fullfört på meldingen kan sända tillbaka melding. Hvis jag trycker den. Ja, så här kan jag på något sätt sända tillbaka melding för att se att hur vanskligt det var och sådana melder på. Och så vi tänker att hvis på något sätt vi ska få väldigt många som svarar nej, det var inte enkelt. Då ska vi pröva och dela det i små bitar att man på något sätt svarar på den delen först, så går man till en ny sida och så fortsätter med den nästan och så vidare. Och så väldigt snart ska vi lägga till möjligheten för att lägga till ukända vänner som ska delta i en festival för exempel. Då kan jag bara säga si att jag ska ha 5 vänner, men utan att definiera vem de är. Men det kan på något sätt definieras vis det är behov sådana senare. Och så det ska vara en kort väg för att komma hit, för nu kommer man genom UKM. För att komma till riktig kommunen så går man genom en väg här för att välja fylke och kommune och så vidare. Men vi ska pröva att visa alla tillgängliga festivaler på denna sidan som baseras på brukarens position. Och så helt till slut ska vi jobba med att ha och få som tillbakemeldinger från som brukare som de inte finner på något riktiga som festivaler eller workshop. Ja, det var det, Tom Andreas. Så bra, Kustrim. Det er mye som man kan sette seg inn i litt her også, og det går jo fort når vi skal ta sånne ting på webinar, så jeg tenker jo også at gjerne se opptak igjen, men også send spørsmål til oss, og da gjerne gjennom support.ukm.no, så svarer vi på det. Kustrim og Jardar er på hugget der, og så tror jeg jo også at de vil gjerne ha litt tilbakemelding, vil ikke det, Kustrim, hvis dere ser, ja. Ser ting som er bra eller dårlig? Ja, gjerne. Men ja, spørsmål i chatten, hvis det var det du sa, Kustrim. Når man melder seg på workshop før, så kunne man jo legge inn disse spørsmålsskjemaene sånn at det kunne svares ut spesielle spørsmål knyttet til hver workshop. Vil det være mulig for å gjøre noe lignende til en festival? Nei, det er ikke mulig for i dag.
Men hvis det behov, det kan vi legge til det. Kan du melde det, Trine, hvis du vil, gjennom support, sånn at vi får det inn i systemet vårt, så har vi det der. Du har jo nettopp vært gjennom en festival, Trine. Du skal få lov til å prate etterpå om hvordan det gikk. Så med det så tror jeg vi takk Kurstrim for gjennomgangen. Og så skal vi videre til Frank hos oss, som skal snakke litt om en kokebok når det kommer til datakultur. Frank, er du med? Ja, hallo. Yes. Takk for sist. Jeg styrer fortsatt med datakulturbiten og prøver å hjelpe folk så godt som mulig. Og det som har dukket opp, når Nordcup og sånn begynner å melde seg, så får jeg ofte mye spørsmål om hvordan man melder seg på, og hva det står i, hvordan man kan knytte seg på. Men det var også masse sånn generelle spørsmål om datakultur, sånn som jeg følger opp og skriver ned. Men det som skjer hver gang er at jeg må gå i gamle mail og hente opp liksom det jeg skrev til andre og sånt. Så jeg har begynt også å føre det opp på noe som skal bli en nettsressurs. Så jeg skal dele her, skal dere se. Så sånn ser det ut. Den her skal ut på UKM-siden. Og det er en sånn dynamisk ressurs hvor jeg kan føre opp ting som er aktuelt, ting som ikke er aktuelt kan gå ut, og det er liksom for å hjelpe dere med å vite hva man trenger for å starte visse aktiviteter, og hvordan man kan gjennomføre det, være en kilde til inspirasjon. Har man spørsmål om hva ord og uttrykk i gamingverden betyr, så kan man også gå inn her. Og først og fremst så er jo det mye spørsmål knyttet til Nordcup, hvordan man gjennomfører det, hvordan man kan melde på seg forskjellige typer spill, og hvem man kan snakke med vi som sitter i crewet. Og så lager vi et eget ressurshefte som følger med her, med oversikt over spillsjanger, ordbok og hva alle ord og uttrykkene betyr. Og så har jeg puttet spill inn i en sånn katalog hvor det er kompetitivt, konkurransedrevet spill, kreativt, så hvis man har lyst på å gjøre kreative workshops eller prosjekter med ungdommer, så kan man gå inn der, eller rekreativt. Så hvis man ser på kompetitivt her, så er det en rekke spill som er listet opp. Så hvis man har lyst til å kjøre en turnering i Super Smash, eller CS, eller Mario Kart, så kan man gå inn her, og så har man alt klart. Sånn gjennomfører vi en turnering i Mario Kart. Dette trenger vi, dette må vi tenke på. Og vi kan se på Super Smash og hvordan det ser ut. Så der ser du liksom en arbeidsgrense, hva man trenger, hvor man kan kjøpe det inn, hva det koster. Hvordan man setter opp reglene for en ordentlig turnering, hvordan kart man bruker for at det skal være attraktivt, og sånne generelle bestemmelser, for eksempel Dave's Stupid Rule. Hvis man lurer på hva det betyr, så kan man gå inn her og lese at ok, det er det de mener med Dave's Stupid Rule. Så er man liksom påkoblet, det er noe man snakker om. Og så på kreativ fronten så går vi gjennom hvordan vi setter opp en workshop i cosplay, fanfiction, digital kunst, det har jo blitt veldig vinn, AI-kunst, hvordan gjør man det, og så er vi rekreativt, sånn AR, VR, bordspill, couch gaming, spillkino, spilldating, det kan man også gjøre. Og så blir det en egen beskrivelse også for LAN, fordi det er sånn omfattende sted. Det kan jo inneholde alle de her tingene jeg har sagt tidligere. Alt det kan jo gå inn i et LAN. Så det blir en... ja, denne her... Vi skal gjøre et skippertak på det her, så jeg satt som en gruppe av UKM-ere som har peiling på spill, og så skal vi gjøre et skippertak og prøve å få den her ut over nyttår. Og så blir det jo en liksom, dynamisk nettressurs, så ting kan jo gå inn og ting kan gå ut, og jeg er veldig interessert å liksom, få innspill fra dere om hva som er aktuelt for dere å vite, eller om det er nye ting som dukker opp som dere lurer på, så kan jeg liksom, føre det opp her, så det er tilgjengelig for alle. Ja, så det var det.
Helt strålende, Frank. Dette er bra for oss noobs, står det I chatten. Det sant nok. Men vet du hva noob sett, så du kanskje ikke så langt far out som du kanskje tror selv. Det var det jeg tenkte på når jeg leste det. Bra, dette her kommer. Og jeg vil bare nevne det kjapt da, for å skryte litt av Frank, for... Det var vel kanskje rett før helgen. Dere fikk beskjed om å ha fått 800 000 fra departementet til oppstarten av det som blir Kred Nord. Vi har jo snakket mye om Sarpsborg og Kred og Ole Martin Gisdal Pedersen der. Nå ting på god skinne oppe hos Frank I Kåfjord og det som skjer der oppe også. Så det må vi bare glede oss til og gratulere med det, Frank. Vi skal snakke litt om kontrollpanel igjen. Da, det blir mye sånne her tips og triks fra vår side denne gangen, for det mye vi tenker at det kan være greit å bare børste litt støver da, for deres del. Nå skal vi slippe oss se på Frank mens han sitter helt stille, skal vi se. Kjenner jo at disse skillsa på Zoom har fått vente litt for lenge. Nå begynner vi nærme oss nå. Der. Dette jo kontrollpanelet deres. Dette kjenner dere kanskje mer eller mindre til, mer eller mindre godt. Det vi har en liten drøm om jo at dette skal være et sted dere kan gå til for å bruke som et slags startskudd for å komme I gang med arbeidet dere gjør når dere jobber med kultur for barn og unge. Ikke nødvendigvis bare UKM, men også da selvfølgelig spesielt UKM da. Skal vise deg et par nye ting her, og for dere som helt nye, så jo dette det stedet jeg kom til, og her ligger nyheter nedover, som relevante for dere, og dere kan gå tilbake igjen I tid og lete opp ting som finnes der. Så har dere jo inngangen til deres kommune- og arrangementssystem her, men det jeg vil snakke litt med dere om verktøykassa. Den viktig, der det mye bra å hente. Noe gammelt, veldig mye veldig rotete, så ærlig skal vi absolutt være. Men noe av dette her tror jeg kan være litt hemmelig for dere også, så derfor så viser jeg dere litt nå. Trykker dere på verktøykassa og går videre inn her, så finner dere veldig mye forskjellig. Det tips og triks til mediearbeid, for eksempel. Det ligger under UKM Media. Dette ting som ble jobbet med når vi hadde UKM Media-prosjektet med Stine og Mario som jobbet med dette, og det var en massivt prosjekt. Det mye bra, mye høy kvalitet, men noe kanskje litt gammelt. Det forskjellige ting knyttet til liksom, den kulturelle grunnmuren og politiske dokumenter, blant annet, og litt sånne planer litt sånn, som ligger rundt. Vi har veiledning til arrangørsystemet, som video, rett og slett, for hvordan du enkelt og greit kan lage de forskjellige arrangementstyperne, hvordan du håndterer påmeldinger, og hvordan det å melde seg på. Disse finnes også på YouTube-kanalen vår, men her har dere en enkel link inn til det. Idébanken finnes her. Idébanken rett og slett de rapportene som dere sender inn I etterkant av gjennomført prosjekt som dere har søkt stimuleringsmiddel på. Så leser vi gjennom disse, de som vi mener relevant og enkle og gode og har god overføringsverdi da, til andre, legger vi inn her, og da har de muligheten til å bruke stedet her som en idébank for å finne ut av hva kan vi gjøre med UKM I år, hva vi lyst til å gjøre, så leser du gjennom disse tingene, finn inspirasjon, også litt på økonomien rundt det, og ikke minst kontaktperson til noen som har gjort et forsøk på det prosjektet en gang før. En helt ny ting vi har lagt ut nå en bilde- og videobank med bilde og video som godkjent til bruk av dere I UKM-sammenheng til egentlig hva det skal være da, så lenge det handler om UKM. Disse har vi fått godkjent av de som blitt tatt bilde av, og det viktige at dere krediterer fotografen når dere bruker de. Der ligger bildene først, så kan dere trykke på den knappen her og få opp videoet som kan brukes. Noen av dere vil kanskje gjennomskue at dette også relativt gamle ting, men det gir uansett da, et bilde på den UKM-magien som vi kanskje alle kjenner til, da, den her gleden og energien som ligger I de ungdommene som med på dette her. Så dette verdifulle bildet som vi bruker ofte fra administrasjonen når vi skal holde foredrag eller snakke om UKM, og dette kan dere også bruke da, til markedsføring, til å fortelle I formannskap eller kommunestyre om hva UKM og så videre, eller hva dere enn trenger det til. Sist, men ikke minst, så vil jeg tipse deg om den biten som heter unge ressurser. Vi har ikke noe bedre navn på dette her at the moment, men det som poenget med dette at det en mulighetsrom for dere til å søke hjelp av unge, kompetente folk innenfor egentlig et veldig bredt spekter av fagområdet.
Dette er ungdom som har meldt seg liksom til interesse og har lyst til å være med og bidra på UKM, men som har blitt for gamle til å være deltakere selv. Veldig mange av disse kommer fra arrangørfeltet eller fra mediefeltet og har vært med på festival både lokalt, regionalt og nasjonalt i mange år. Og enten er i utdanning rundt omkring som studenter eller er nettopp ferdig med utdanning og har kjempeløst til å jobbe med UKM. Her kan dere skrive inn deres navn, kontaktinfo, hva dere trenger hjelp til, hvordan dere definerer jobben, litt om økonomien på om dere har honorar, hvor høyt honoraret er og sånne ting, og hva som kreves for å få gjennomført jobben. Og så kan dere sende den inn til oss, og så setter vi den ut i en Facebook-forum som vi har der alle disse unge ressursene er, og så er det egentlig liksom førstemann til mølla, eller de kan liksom søke da, direkte til dere og si at vi er interessert i å ta jobben, eller jeg vil gjerne ta den jobben. Og så går kontakten mellom dere, og alt av det økonomiske og oppfølging og alt sånne ting ligger mellom dere som har sendt inn søknaden på meg eller sendt inn jobben, og de ungdommene som tar kontakt. Så vi i UKM Norge tar ikke noe, noe mellomledd på dette, men det går direkte mellom dere. Men det er en mulighet for dere å få kontakt med folk som kan lage en plakat for eksempel, komme og holde en workshop i foto eller konferansiere mentor. Kanskje dere trenger folk på flerkamera. Kanskje dere trenger folk til å planlegge, jobbe, være kreative for å finne ut en ny måte å gjøre UKM på. Her har du utrolig flinke folk, energi ut av det blå, og aldersgrupper er sånn rundt 20, 22, 23 år oppover, litt grann, et sett sånn 24, 25. Så det er den nedre aldersgrensa, aldersgruppa da, på sånn rundt 20 års alder. Litt kort og brutalt på det, og så skal vi inn og snakke litt grann om ny strategiplan før vi skal høre litt om UKM-festivalen i Møre og Romsdal. Det var den der tekniske, for nå er vi på feil fly, skal vi se. Vi skal snakke om UKM-festivalen etterpå. Og der er vi i gang. UKM Norge har jo altså hatt en strategiplan som gjelder frem til 2024. Nå nærmer jo 2024 seg, og vi er nødt til å begynne jobben med en ny strategiplan som da skal gjelde fra 24 til 28. UKM Norge sitt styre har allerede satt i gang prosessen, og jeg skal gi dere en liten sånn headset på fremdriftsplanen og hvordan vi skal jobbe. Men til dere som ikke kjenner helt godt til, eller har satt deg godt inn i den strategiplanen vi har, så har vi altså hatt den delt inn i fem verdier. Mangfold, medvirkning, bærekraft, kvalitet og nye uttrykk. Disse har også delt inn i satsingsområdet som er samarbeid, helhetstenkning og forankring, ung styre, unge stemme og unge uttrykk, digital merverdi og samhandling og internasjonale samarbeid. Sistnevnte har vært den kanskje vanskeligste å jobbe med i den pandemisituasjonen vi har vært i, men de tre andre har vi jobbet mye med, og vi har alle sammen følt litt at dette her strategiplanen som har vært med oss nå fra 20 til 2024 har vært en strategiplan som har truffet godt og som har vært god å bruke i arbeidet med UKM i de årene som har hatt. Vi skal hoppe videre på den. Vi skal gjennom en prosess nå der det skal utarbeides forskjellige utkast og vi skal få den ut på høring. Så bare for å gi deg en liten heads up om hvordan vi gjør det, så har vi altså tenkt at i mai så kommer vi til å ha et arbeidsseminar med Fylkesnettverket for å jobbe med denne her. Dette behandles og jobbes med i styret, og vi håper å presentere til voksne, i hvert fall under festivalen, et utkast på hvordan denne strategiplanen skal være. Så skal denne her sendes til høring i fylkene og kommunene. På vårparten kommer vi til å bruke litt tid digitalt i et sånt webinar som dette, eller flere, til å jobbe litt med innhold og hjelpe dere også litt til å vite hvordan og hva dere kan gjøre lokalt med et sånt høringsinnspill, og hvordan dere kan få løftet den opp da, politisk eller i administrasjon og sånne ting, sånn at dere får behandlet denne her og vist frem litt hva den nye strategiplanen til UKM Norge skal være da. Det vil være frist for dette inn til 1. november, og så skal vi innarbeide dette og vedta en ny strategiplan på siste styremøte for UKM Norge rett før jul, sånn at denne her ligger klar fra og med 2024. Det er planen, og bare for å vise deg litt av hvilken retning styret har gått i en første samling, er at, og dette er jo helt sånn, ikke noe skrevet i stein på noen som helst måte, dette er en start på en prosess. Og styret har et langsiktig, eller ser for seg da, et langsiktig mål om at om tre år er UKM Norge etablert og anerkjent som en sterk nasjonal utviklingsaktør med solid finansiering. Og vi ønsker også at lokalt og regionalt at UKM er anerkjent som den beste metoden for samhandling i offentlig kulturarbeid for ungdom.
Hovedutfordringene våre vil være å lage ideelle møteplasser for kreativ ungdom og ung kultur. Og så skal vi få det til. Delutfordringene som styret kom fram til i den første prosessen her nå er jo å finne ut av gode svar på hvordan få god nok kunnskap om ungdom trenger og ønsker, hvordan få ungdom til å komme med nye initiativ, hvordan tiltrekke oss eldre ungdom, hvordan gi de voksne i nettverk kunnskap, selvtillit og ressurser nok til å jobbe med UKM, og hvordan gjør vi UKM mindre personavhengig, og få uten av dette her med at vi trenger disse her ildsjelene til enhver tid, men at dette er noe som kan rulle og gå. Og hvordan gi ungdom mer stimuli og muligheter og belønninger i UKM, og hvordan bygge opp et samarbeid sånn at UKM ikke må gjøre alt selv. Her er jo ting som er i prosesser som jeg vil jobbe med allerede. Noen av dere kjenner kanskje igjen noe av det som har kommet fra dette koordinert kulturarbeid-prosjektet. Det vi må få til da, suksesskriterien, er at vi må klare å relansere et nytt UKM som er relevant for ungdom. Vi er nødt til å ha et sterkt comeback etter 2 år med pandemi. Dette er noe av det som blir lagt inn i den nye strategien. Vi må kommunisere godt med kulturdepartementet og politikere på alle nivå. Det er essensielt å forankre UKM lokalt og styrke ressursene her, og også da på de andre nivåene, men dette må vi få på plass. Og vi må bygge gode, solide nettverk lokalt og med andre organisasjoner. UKM skal ha en posisjon som en god hjelper og tilrettelegger som lar andre skinne og spille andre gode. I den prosessen vi hadde, så hadde vi også en øvelse med å se hvordan unge reiser gjennom UKM og tar på alvor da, de forskjellige trinnene de gjør. Da. Og målet for den reisen vi definerte der var at den sosiale bekreftelsen, det å bli sett som et individ og oppnå eksponering og bygge tilhørighet, hadde gøy. Oppleve læring og få god opplevelse er viktige ting for en UKM-er eller for en ungdom på vei igjennom UKM. Og da tenker vi forskjellige trinn, sånn som at vi må tenke gjennom hvordan oppdage UKM, nei, hvordan oppdage ungdom UKM. Hvordan sørger vi for at de hører om oss, og at vi er relevante, og at de blir med. Så er det at de skal forstå og fatte interesse for, det er jo neste trinn. Og at de skal benytte tilbudene våre, sørge for at de er til stede og eier det og, er liksom, og trives i det, for til slutt å kunne være de som forplanter dette videre og være gode ambassadører for hva UKM er. Disse tingene her må vi få tatt med oss gjennom reiser for en ungdom når de deltar på UKM. Det var helt kort om prosessen vi er i gang med og som vi skal videre inn i. Og så vil jeg veldig gjerne gi ordet videre nå til Trine i Møre og Romsdal, for de har faktisk hatt sin UKM-festival for vel egentlig året 2023, eller i hvert fall fram til Landsfestivalen 2023. Den har de hatt allerede. Den har de hatt i høstferien. Og Trine, du skal få lov til å fortelle litt mer om det. Ja, takk for det. Da deler jeg presentasjonen min. Skal vi se. Sånn. Der. Ja, jeg heter altså Trine og jobber som prosjektkoordinator for ung kunst og kultur i Møre og Romsdal fylkeskommune. Vi har jobbet over mange år med en ny modell som vi da fikk testet ut liksom litt ordentlig da, for første gang i høst. Så jeg skal si litt om det. Her ser dere jo et herlig bilde, så man må alltid ha litt sånn herlige bilder av ungdom når man jobber med UKM, det viktig, skal vi se. Så det er viktig å se at alle koser seg på festival. Vi har det alltid. Vi har da jobbet i flere år med å få en ny modell som jobber med UKM som en helårlig satsing, og ikke bare i fylkeskommunen, men også i kommunene i Møre og Romsdal. Grunnen til det er at vi så tydelig at når man har hatt denne tretrinnsraketten i UKM Norge, eller i UKM-systemet, hvor man har lokalfestivaler eller tidligere mønstringer i januar-februar, og så har man fylke på, ja, i april-mai, og så har man lands i juni, så er på en måte alle ressurser ofte brukt opp, alle penger er brukt opp, all arbeidstid, alt er på en måte ferdig da, UKM ferdig i enkelte kommuner, var det da, ferdig i første uka i januar, og så gjør man det en gang til neste år i januar. Så vi håper på, vi hadde på en måte en sånn
forståelse av at vi ville gjerne få det til å bli en helårlig satsing. Da. Og det her et forsøk på å få til det bedre. Og jeg sier at vi har lyktes 100%, men det skal jeg si litt mer om etterpå. Vi ville også dempe fokuset litt på konkurranse, at I Møre og Romsdal har det vært veldig sånn at det flinkestene, det de flinkestene som har kommet seg videre hele tiden, og vi ville ha mer fokus på UKM som sosial arena og en utviklingsarena, der man kan utvikle seg som ja, det man deltar med, da, rett og slett, I UKM. Og så har vi gjort et veldig viktig grep, og det at det har blitt en del av verdiskapingsprogrammet Ung kunst og kultur, som jeg programleder for, som et 10-årig program med eget budsjett og egne mål, som godt forankret I ledelsen I kulturavdelingen, og som gjør at vi har et mye større handlingsrom for å jobbe med UKM, og for å se synergier mellom andre satsinger vi også gjør. Så jeg tenker det liksom sånn at vi har løftet det et hakk over I fylkeskommunen, og det har vært veldig effektivt da, for oss. Og så har vi jo gjort noen grep på selve festivalen. Vi har gått fra å ha fagjury som ga skriftlige tilbakemeldinger til at vi har mer fokus på workshops hvor man jobber sammen og at man får mentorer som hjelper en på også dem som på scenen, men også for andre ting. Vi har kalt det fra å reise alene da. Det var ingen som reiste helt alene, men før så var det på en måte kommunene som fiksa reise og sånn, og da var det veldig mange som som kjørte opp med foreldrene sine, og så kjørte de tilbake igjen når de var ferdige på scenen. Men nå har vi da lagt opp til felles buss, sånn at alle skal være der alle dagene. Vi har gått fra enkeltopptreden til festivalfølelse, og litt med det samme jeg sa I sted, at man kom, og så var man på scenen, og så dro man igjen. Men nå skal alle være der hele tiden, alle skal heie på hverandre som publikum. Alle skal være til stede og ha den der festivalfølelsen, sammen blir vi sterkere. Og det lyktes vi godt med I år da. Og så har vi jo da også gått fra å bruke helg på våren til å bruke høstferien. Og I år så brukte vi da mandag til torsdag I uke 41, som høstferien her I Møre og Romsdal. Så tenkte jeg bare for å vise litt liksom hvordan vi har tenkt, altså det ikke så viktig med dataen og sånn altså. Det bare når vi har nettverksmøter sånn I Møre og Romsdal. Men det viser litt hvordan vi tenker, for da... Vi tenker at kommunene har da hele våren til å avholde sine lokale UKM. De kan bruke januar og februar som de alltid har gjort, eller de kan også bruke mai og juni. Så hvis vi ser bort litt fra den der mai-helgen, da, så har vi da noen fysiske nettverksmøter med kommunene våre, og så det vi på en måte arrangerer da, pluss at vi med på landsfestival selvfølgelig med våre deltakere. Og så det da påmeldingsfrist I august for å bli med på fylkesfestival. Så at som kommune så kan du ha UKM også I sommerferien. Det så vi mange gjorde under pandemi at man hadde aktiviteter I UKM på sommerskole eller sånne ting I forbindelse med sommerferie. Så da også det mulig. Så har vi da fylkesfestivalen I oktober, og derfra så velger vi ut noen representanter som representerer oss I juni. Og her kommer den her helga inn da, I mai, fordi det en av de tingene vi ser på som utfordrende, men den nye modellen at det veldig lang tid mellom hver aktivitet for deltakerne. Og kanskje særlig hvis du ser for deg at du siste helga I januar da, så du på scenen og spiller noe du liker da, og så blir du med... Neste gang du gjør det, så det I oktober. Og så neste gang du møter noen igjen, så det I juni. Et og et halvt år etterpå. Da snakker vi ganske lange perspektiv. Så vi prøver liksom å finne frem til hvordan vi kan få til at man opprettholder både motivasjonen og interessen for å være med I UKM da, gjennom et sånt litt vel langt løp for enkelte. Så skal jeg bare vise litt bilder fra årets festival. Vi hadde teltcamp. Nå har det blitt en sånn overgangsgreie som jeg sa jeg ikke ville ha, men da kommer det da. Men så beklager jeg at jeg hopper litt. Men vi har hatt teltcamp I Eidehallen I Hustadvika kommune.
mange artige telt, veldig sosialt. Ungdommen var litt skeptisk til det på forhånd, men vi har kun fått positive tilbakemeldinger I ettertid. Det var kjempestas å ha et eget telt å komme seg inn I og ha litt privatliv også. Så hadde vi en slags sånn bålplass, hengeplass, I midten av teltcampen. Vi har også hatt en stor kunstutstilling som har blitt laget sammen med en mentor på kunst, og også på en måte fungert som en workshop. De har laget og hengt opp kunstutstillinger sammen og funnet ut liksom, hva som passer sammen. Og så har de også laget et eget rom og produsert masse kunst de dagene de var der. Så de har laget da, det sanserommet, kalt de det. Et lite rom der man kunne gå inn og det var et veldig taktilt rom. Man kan ta på ting og alt sånn. Så kunstnerne de jobbet med mentor fra tirsdag til torsdag, og så var det en stor utstillingsåpning på torsdag. Da. Så har vi hatt masse workshops. Her ser vi bilder fra workshop I magi. Vi ser bilder fra workshop I breakdance. Vi ser bilder fra 3D-animasjon. Det var her. Og redesign. Og brettspill. Og felles for alle workshopene I år at vi har tenkt det som at det skal være noe alle kan være med på. Rett og slett at det ikke noe særlig sånn takhøyde. Du må ikke kunne masse på forhånd, men man kan kunne masse på forhånd. Så det har vi også fått gode tilbakemeldinger på. Jeg kan nevne bare sånn rent praktisk at alle workshopene gikk 4 ganger hver. Sånn at man kunne være med på flere workshops. Man kunne være med på 4 hvis man ville I løpet av tirsdag og onsdag I den uka. Men man kunne også bare være med på 1 hvis man hadde lyst til det. Så det var frivillig og det var masse måter å være med på ulike workshops på. Så fikk vi besøk av NRK som vi nesten aldri får, så det var veldig stas for oss. Der da, han her heter Ådne, han var I mediegruppa og han fikk lov til å være kameramann da, på det her innslaget I NRK. Det var stor stas. Så hadde vi en parade. De som går med flagg, det ungdomsgruppa vår, UFA, ungdommens fylkesarrangører. De har hatt veldig, veldig, veldig stor betydning når vi har laget festivalen. De sa det egentlig veldig fint selv når vi hadde tilbakemelding fra dem. Hun ene sa at det så fint med dere I UKM, fordi vi bare sier hva vi vil ha, og så fikser dere det. Så det var jo en fin tilbakemelding å få. Da. Og jeg pleier å si til dem at de får gjøre det artige, og så gjør jeg det kjedelige som prosjektleder da, for prosjektet. Så vi hadde en parade og sluttet med en konsert på utescena I Eide, da, som har en liten utescene. Og så hadde vi jo selvfølgelig vi hadde 5 forestillinger med god stemning, både på scenen og I publikum hadde vi. Så skal jeg avslutte med å bare si bittelitt om liksom, høstferien som festivaltidspunkt, for jeg vet det mange som har vært litt interessert I liksom, hvordan har det vært. På høsten. Positivt som sagt at kommunene bruker hele våren til å ha lokal UKM. Ikke like travelt for dem. Ungdommene var uthvilt da de kom, I stedet for på fredag kveld. Det et godt tiltak for å minke økonomisk ulikhet. Det gratis, har vært gratis å delta for deltakerne, og de kan da være med på noe I ferien, de også, de som ikke nødvendigvis har så god råd selv. Det var en fordel sånn rent praktisk at ansatte I både fylke og kommune da, kunne jobbe vanlige dager, altså på hverdager rett og slett. Og så fikk vi veldig mye bedre tid, først og fremst det som har vært veldig positivt. Vi hadde mye bedre tid til å ha sosiale aktiviteter. Vi hadde blant annet speedfriending når de kom på mandag. Negativt så nevnte jeg at det var lenge mellom da, de her UKM-aktivitetene. Høstferien jo en ferie, så det litt ferietid. Så det var mange som ikke kunne fordi de skulle på hyttetur eller de skulle til syden. I en kommune så hadde de en 10. Klassetur som var laget av foreldrene I høstferien. Altså litt vanskelig å få alle til å komme. Men samtidig som det virket som at alle var på ferie, så fikk vi også tilbakemelding om at det var veldig vanskelig å få foreldre som reiseledere fordi at de var på jobb. Sånn at vi hadde på en måte litt begge
begge deler da. Det var alle var på ferie, men alle var på jobb, så det var litt vanskelig å få det til, sånn i forkant da. Det var veldig lite publikum på konsertene, altså da mener jeg publikum som de som kommer utenfra. Det var alle så på alle, så det var jo et stort publikum. Det var 250 publikum, men alle var på UKM selv. Sånn at det var enkelte deltakere som ønsket seg at det var bedre publikum. Vanskelig for foreldre å komme som publikum, siden det også var hverdagen da. Og så skal jeg bare si bittelitt om at det var videre, altså før hadde vi hatt liksom tydelig videre sending, og så har vi i år prøvd å kalle det nominasjon, for at vi visste ikke helt hvor mange kommuner som kom til å sende folk og sånn. Og det fungerte veldig dårlig å kalle alt nominasjon, for da det mange som ble nominert som ikke visste at de skulle dit, og mange kommuner som ikke hadde helt kontroll over dem som var nominert, og vi har vel funnet at vi neste år skal prøve å kalle det påmelding, da, som passer mye bedre med det her nye påmeldingssystemet også, at man kanskje må ha en egen påmelding til Fylkesfestival, for at det litt andre ting som vi trenger å vite der enn i kommunene. Så har vi fått masse gode tilbakemeldinger. Jeg skal ikke lese alt, men det var veldig mange som tok frem det at det var god samhold, inkludering, fokus på å ha tid til å henge, at det var bra, at det var masse chillesoner, at vi hadde brukt liksom penger og tid på det her med det sosiale, at det var viktig. Og så var det jo flere som har sagt at det var et minne for livet, da. Og det var jo veldig hyggelig. Det tenker jeg vi tar med oss veldig godt. Ja, så vi veldig fornøyd med selve festivalen og skal prøve ett år til før vi på en måte i så fall kanskje endrer noe. Kanskje, det står jo at det litt lenge med 4 dager her på den siste, kanskje skal vi gjøre det litt kortere. Kanskje går det an å bruke ene helga i høstferien, sånne ting. Men vi prøver ett år til for å se litt noe, når ordet sprer seg om at det var så gøy, så håper vi at det blir enda bedre nå i 2023 da. Så jeg vet ikke, vi har sikkert litt tid til spørsmål her, men hvis dere har lyst til å spørre meg om noe, så har jeg selvfølgelig skrevet mailen min feil, det var jo lurt. Det Trine Punktum Oftedal. Og så det telefonnummeret vi har legget i chattene, så kan dere få spørre meg på mail hvis dere interessert. Gjør det, Trine. Takk. Du, og mens du eventuelt svarer ut noe i chatten, også, så fant jeg fram det NRK-klippet. Vi skal ta oss tid til å se det, helt kjapt. For det var ganske nydelig å vise veldig godt hva UKM er på en god måte. Ungdom fra hele fylket er i disse dager samlet på Eide i Hustadvika kommune. Der det UKM, som tidligere var kortformen for ungdommens kulturmønstring. Men det står ikke disse bokstavene for nå lenger, kollega Eirik Haukenes. Nei, kulturmønstring, ikke sant? Det et ord som sånne gamle gubber som oss har brukt. Nå bruker de ikke det lenger. Ungdommen, de prøver å treffe målgruppa sin, som står UKM for ung kultur møtes. Og det akkurat det de gjør. Så her en teltleir, de bor sammen. Og så har de da konserter inn i en hall bak oss her, der de spiller og viser hva de driver med. Der det veldig høy musikk. Det jo ikke vi gamle menn glad i, så derfor har jeg samlet en tropp her for å vise litt bredden hva det som foregår på kulturmønstringen. Og hva med du? Jeg Markus Lander, jeg magiker og jeg kommer fra Smøla. Skal vise dere et lite triks her da. Så 4 her nå. Følg med nøye. 3, 2, 1. Skifter en 2. Hvis du tar torene her, tar du handa og så tar du torene der. Den bort. Jeg stod veldig nært, jeg skjønte ikke hva som foregikk der faktisk, helt ærlig. Og du? Jeg heter Håvard Bredland og jeg kom fra Kristiansund, jeg musiker. Jeg får ta en liten tråd. Og her er vi? Vi da teatergruppa fra UL Fram. Vi fra Flemsøy Skuløy. Og vi både danser og synger på denne scenen. Og så har vi flere, vet du. Vi har en kar her. Jeg heter Markus Aas Aure og jeg konferansier og kommer fra Hustvika. Og så har vi en mann vi ikke har fått vist frem her, som også en kar fra UKM. Ser dere kameramannen min her? Ja da, det en fra UKM det også. Det veldig mange forskjellige oppgaver de har her. Og så har vi 2 stykker her som med i arrangementskomiteen, som styrer det hele. Dere har vært med lenge. Dette ser litt annerledes ut enn hva UKM har brukt å være før. Ja, det stemmer. For det første så kaller vi det for UKM Fylkesmønstringen lenger. Vi kaller det for Fylkesfestivalen.
Og det fordi vi har mer fokus på mangfold og dyrking av interesse kontra konkurranse da. Og så var det også mye lenger før var det en helg. Nå var det 4 dager. Og det for å få tida til mest mulig samhold, ulike workshopper og rett og slett ha det fint i lag. Mm. Så workshop også? Altså, det ikke bare ting som foregår på scenen altså? Nei, nei, absolutt ikke. Det flere workshops daglig med flere tema. Det flere danseworkshops, flere vi lager brettspill hjemme. Det 3D, animasjon, det masse forskjellig. Og det flere ganger om dagen. Alle dagene? Mm, alle dagene. Alle dagene. Og hva så viktigst her da? Å vise frem det man holder på med, eller å få lov til å møte andre, tror dere? Jeg tror det rett og slett å få møte andre. For jeg møter jo folk med samme interesse for deg, og med folk med nye interesse. Og på den måten så vekster du som person, og får bli introdusert for nye ting da. Mm. Hvor mange er det som er med i år, sånn cirka? Det var vel litt under 300 deltakere i år, i motsetning til sånn 100 og noe i fjor. Stemmer. Mm. Så det er ganske mange flere i år, altså. Og en av de her deltakerne har et usnakket ord med en tryllekunstner. Jeg skal se det en gang til, ok. Ja, men, gjør det litt roligere. Du har ti sekunder på deg. 10 sekunder. Ja. Ok, husker du ikke to øren? Det er bort. Ja. Kom fra munnen min, Gert. Skjønner jeg fortsatt ikke. Altså, en mjukt, Tom Andreas. Der, takk. Det er en herlig video som, eller et oppdrag da fra NRK der, som er ganske godt og litt sånn spot on, samtidig som det er litt sånn skole-tv-look over det. Men jeg gratulerer, Trine, med en veldig god festival, og gøy å høre hvordan det har vært det. Vi nærmer oss slutt nå. Jeg skal helt kjapt på et par minutter nå vise deg litt grann av hva vi har planer for UKM-festivalen til neste år. Da snakker jeg om den nasjonale festivalen. Det er i år, altså til neste år da, så skal vi altså rett og slett hjem til Olavshallen igjen. Det er lenge siden vi har vært der, og nå skal vi tilbake igjen dit før vi skal til Bodø i 2024. Vi har fått en festivalrapport på året, altså 22-festivalen, som dere kan lese, den ligger på arrangørsystemet. Konklusjonen vi har fra i år er at dette med fri kvote, det utgår. Det ble et kaos for oss, og det ble veldig mange ting som skjedde på scenen, og ikke så mange ungdommer som fikk gjort mye annet bak scenen og sånne ting. Informasjonen skal vi forbedre så den kommer tidligere, blant annet så kommer det noen nå. Vi skal jobbe med mer fritid, sånn at ungdommene får mer tid til å bare være rundt omkring i det som skjer i festivalen. Og vi må jobbe bedre med den universelle utformingen, pluss at vi skal jobbe bedre rundt de sosiale aktivitetene. Det er liksom målsettingen vi har for å komme litt bedre i gang, eller få til en festival som bedre enn den som var i fjor. Til dere som ikke har vært i Trondheim, eller ikke helt vet hvor Olavshallen er, så er vi altså midt i sentrum av Trondheim, der dere ser Olavshallen, skal vi tilbake igjen, oppe her sammen med Comfort Hotel, og du har solsiden rett over her. Så vi står veldig godt og sentralt plassert midt i byen, mens vi skal overnatte nede på Trondheim Spektrum, nede på denne lille tunga her nede. Og dette er en litt lengre gåavstand enn det vi har hatt oppe i Stjørdal. Vi går den ruta her på en sånn 20-25 minutter, men det er gjennom et bysentrum som gjør det litt utfordrende. Så vi setter opp noe busstransport, men det er også muligheter for å gå. Vi har arrangørgrupper med oss, det er Caroline Amb, som kommer tilbake etter Mamma Perm nå, skal være festivalsjef i år igjen. Sammen med Magnus Norbæk, Øyvind Johan Olsen, Marte Emilsen, Anette Skogheim Lillestu og Mathias Lilleberg, som er folk som dere som var på festivalen i år kjenner igjen, hvis dere enten på navn eller ser ansiktene på dem. Og de har lang fartstid i UKM da, og skal være med oss og bygge den festivalen som skal være til neste år. Her ser dere et oversiktsbilde over denne Olavskvartalet som er oppi her, som er ganske stort, og som henger sammen begge disse to kvartalene. Og på utsiden så ser dere et sted som heter Krigsseilerplassen. Her skal vi ha utaktiviteter der folk skal få lov til å løpe rundt og få herje litt fra seg fysisk og være ute i eventuelt fint sommervær. Mens alt det andre på festivalen skal skje inn i Olavshallen i kvartalet der. Her ser dere kort noen bilder om hvordan det blir seende ut. Og utover dette så har ikke jeg veldig mye mer tid til å prate om dette akkurat nå, men som dere ser så har det skjedd utrolig store, flotte oppgraderinger og oppussinger av Olavskvartalet. Og dette tror jeg kan bli en helhetsopplevelse
av en annen verden. Det er lett øl forresten på bildet. Og her ser dere hvordan det ser ut i selve liksom få igjen. Den var i 2018 helt tom og bare en hvit åpen plass. Nå lever det med ordentlig, som et ordentlig sentrumsområde. Og dette er mat vi kommer til å gå i samarbeid med de som laver mat i kaféområdene i Olavskvartalet og bruker det som catering under festivalen, så de får mulighet til å bestille sin egen mat og få den servert fra kjøkken direkte mens vi i Olavshallen. Her ser dere litt av bildene der. Det var en kjapp teaser egentlig da på festivalen til neste år, og med det så har vi egentlig rundet det vi skulle si, og klokka er litt et minutt over tida. Takk for oppmerksomheten, og det kommer som sagt opptak, det kan jeg se igjen hvis jeg vil se mer av hva Trine sa, eller Kustrim sa, eller Frank, eller meg. Og så ønsker vi deg en riktig god innspurt nå inn mot jul. Det er ikke sikkert vi setter opp webinar før jul, men det føles likevel litt tidlig å si god jul. Men lykke til med det som er nå i innspurten av året. Takk for oss.